Vi heter Giftmosjon. Og vi er da et styre der som holder disse siene og en del andre ting på gang. Merker dem, rydder dem. Og vi kavler i myra. Og bygger rastebenker, sånn som den som vi sitter på her nå. Så folk kan komme og hvile seg og til og med bade i dette flotte vannet. Det er en sabla flott gjeng. Den har jeg merket, og den følger ikke boka. For boka er 5x15 centimeter. Men noen sidestep er lov. Her var det jo ikke sti i det hele tatt før. Her har vi fresa opp og lagd flott sti. Ryddesag. Dette er trening. Kan jeg bare lokke opp appen Norgeskart Friluftsliv og så sjekke inn på turmål. Jeg har allerede vært her og skrive inn. At jeg har vært her, så er jeg med på dobbelttrekning. Hva er det som du bare har en sti? Merkinga er dyr. Vi bestiller profesjonelle merker i tre eller metall. Og da uten stiftelsen, ingen merking. Male opp på det samme. Det er bra. Ok, skal vi dele oss her da?